Klare? Så bare klaska den i hjørnet da? Ja. Deilig det. Lærte fra FIFA. Nå skal vi ha en trekning her. Det er den to laget som treffer noe blitt her. Nå rydder jeg hele lunsjbordet. Så når dere er ferdig med å spise, lar dere alt stå. Gjerne grise litt rundt tallerkenen. Og så kommer de to taperne og rydder etter dere. Ok? Yes! Da får vi stemning her! Nei. Stopp! Den er farlig!